svin, ass. Ja. Men Mats, du satt jo... Da satt du i godstolen, da. Ja, men det ikke godstol, ass. Vi kan bytte når vi skal spise. Hva skal vi spise da, Mats? Jeg vet ikke. Åh, vi må stikke på elgstua, da. Elgstua? Er det det heter? Mye bra content. Kanskje vi skal bare... Hva står der? Hva står der? Hvor det? Det inne. Ja, det bare. Det parkeringsplutt. Å, hallo. Jeg bodde rett der borte. Herregud. Nå stå! Let's check it out. Svømmebasseng. Hei. Hallo. Men dere heter svømmebasseng, og hvorfor heter det det? De fant hverandre i svømmebasseng. Fordi det passer jo perfekt i sommer. Det jævlig stekt. Det har faktisk ikke peiling på. Vi vet ikke. Har dere vurdert å holde en konsert på et svømmebasseng? Ja, vi skal spille på Rockefeller lørdag 4. mai. Ja. Og det er en gammel svømmehall. Ah, det var jo veldig fint. Fin overgang. Kaffen med krem på tiuren. Du gjorde alt. Satt som et skudd.